Nå vil jeg snakke litt om baser. Baser finner du som oftest i hjemmet ditt, der hvor rengjøringsmidlene dine står. Veldig mange av såpene som du har hjemme er baser. Men du vil ikke finne ordet base på noen av de såpene, tror jeg. Det du kanskje vil klare å finne, det er et ord som er alkalie, eller det står på at det er alkalisk. Det er et annet ord for en base. I tillegg vil du finne ordet alkalisk på batterier. Og veldig mange av de små batteriene som vi bruker i dag, de tar utgangspunkt i en base for å produsere strøm. Den sterke baser har vært brukt veldig lenge, fordi man fant ut etter hvert at hvis man tok aske fra et bål hvor man hadde brent løvtrær, og blandet det med vann, så fikk man et stoff som vi i dag kaller lut. Hvis du noen gang stikker hånda dine ned i et blaut bål, vil du kjenne at fingrene blir glatte, noe som er en av kjennetegnene på at du har en base. Så man har lagd lut i veldig mange år. Man fant også ut etter hvert at man kunne blande lut med fett. Fett fra for eksempel gris. Når du slakta grisen, så blandet du fettet med lut, og fikk en veldig god såpe. Grønnsåpe ble opprinnelig lagd på den måten, selv om grønnsåper som vi kjøper i butikken i dag, ikke er lagd på akkurat samme måten som det. Ja, den første basen jeg vil snakke litt om, det er en base som heter natriumhydroksid. Den har kjemiske formelen Na for natrium, O for oksygen og H for hydrogen. Den har et tungt navn, natriumhydroksid, men når du finner den hjemme i rengjøringsskapet, så heter den kaustisk soda. Det er en veldig sterk base, det er et stoff som du må være veldig forsiktig med. Det brukes til å løse opp fett. Hvis du har en tett vask, så heller du kaustisk soda ned i samme vann, og så løser du opp fettet som er der. I tillegg bruker du kaustisk soda til å fjerne gammel maling. Hvis du skal ha maling vekk fra et eller annet, så kan du bruke kaustisk soda. Den vil etse i stykker malinga. Og i tillegg så bruker man natriumhydroksid til å gjøre treverk lysere. Natriumhydroksid er så sterk at den vil etse totalt i stykker aluminium som du har i en løsning med natriumhydroksid. Da vil den etse opp en kraftig reaksjon hvor det utvikles mye varme og hydrogengass frigis. Det var natriumhydroksid. Den neste basen jeg vil snakke om, det er en base som heter ammoniak. Ammoniak har kjemiske formelen NO3, natrium og hydrogen sammen, og ammoniak er egentlig en gass, men du finner som oftest løst i en væske, som en sur løsning. I skapet, i rengjøringsskapet hjemme, så heter det salmiak, og den er veldig lett å kjenne igjen på den spesielle lukten. Det stikker skikkelig i nesa hvis du lukter på ammoniak eller salmiak. Brukes til å løse opp fett, den her også. Fint til å, som vaskemiddel til å vaske vinduer, for den skummer ikke, sånn som grønnsåpe gjør. Den brukes også til å matte ned maling, og den brukes også faktisk i produksjon av salpetersyre. Den siste basen jeg skal si litt om, det er en base som heter kalk. Kjemiske formelen for kalk, det er Ca for kalsium, C for karbon, O for oksygen, og jeg er litt usikker på hvor mange oksygen, 3 oksygenatomer er det i det molekylet. Kalk er altså et mineral, en steinart som er basisk, og vi bruker den og har brukt den de siste årene, først og fremst til å nøytralisere sure elver for at fisken igjen skal komme tilbake i de elverne.